til Åsenfjorden, og vi skal møte en ung rørleggerspire, Didrik Haltvik. Han lærling, men han skal få en liten test av oss. Og det som passer ekstra bra, det det at krana funker ikke på hytta hans. Og vi har en liten gave overraskelse fra Oras. Får vi se da, om han duger som rørlegger, og ikke minst om han får nytte av denne lille pakken. Hallo, David her. Heisann, Didrik. Hyggelig. Hyggelig. Går rykter om at vi har en liten servantbatteri eller kran, som det heter, som byttes. Ja, stemmer det. Så vi har med en liten pakke fra Oras. Ja, konge. Det har vi tatt med hele veien fra Oslo. Tusen hjertelig takk. Og en Oras-nøkkel. Ja. Så, vær så god. Tusen hjertelig takk. Når vi først tar med en liten gavepakke til deg, så vi vil gjerne se hvor raskt du på labben. Klar, ferdig, gå! Der! Alvorlig hurtig tid på unge lærlingen her. Hva det viktigste å tenke på når du gjør arbeid som dette her? Det viktigste jo at det tett. Det jo det viktigste. Og så har man jo andre momenter som at det skal se bra ut. Og at det skikkelig utført. At det kvalitet i det man driver med. At det står seg over lang tid da. Det også viktig. Hvordan ligger du an da, Didrik? Nei, det går bra her. Jeg gjør det. På badet på hytta nå så må vi bytte krana. Og da det veldig greit å ha Didrik her, for da blir det gjort med en gang, bytta med en gang. Og det jo veldig praktisk da. Jeg får en glede av å kunne føle at jeg bygger noe med hendene, det holder meg i gang. Jeg gikk jo studiespesialisering med idrett på videregående. Altså så det åpnet en helt ny verden for meg. Måtte lære alt på nytt, visste ikke engang hva en skiftnøkkel var når jeg begynte. Så alt var helt fersk i alt. Altså, alt handler jo om innsats i livet, uansett hva man driver med, tror jeg. Når man på jobb, så man på jobb, og da skal man gjøre det beste man kan, egentlig. Så du den stengt nå? Ja. Så for å åpne den, så drar du en kvart omdreining opp mot venstre. Mm. Så står jeg på badet, og hvis det noe gærlig, så sier jeg fra. Det skal jeg klare. Yes. Åpent! Velkommen! Didrik er veldig snill, han er veldig omtenksom. Han er veldig sånn at han bryr seg om dem som er rundt den. Og så er han veldig blid. Han har et smil som er veldig smittende, og en latter som er veldig smittende også. Og så er han jo veldig handy da, og det er jo et pluss å ha en handyman i hus. Er det ofte teamwork mellom dere to, eller? Ja, ja. De samarbeider bra, Maria. I alt dere driver med? Ja, ja, absolutt. Lykke til videre i innspurten. Du har jo konkurransestikk fra håndballen også. Ja, absolutt. Så måtte den beste vinne. Ja.